Du driver med noe, mutteren. Prøver jeg å samle nyttårstankene mine, og så driver du og tar 10.000 vaffelservice på pressa. Har du fått røre i innsuget, eller? Hallo, Reidar. Jøssna, hva er dette her for meg? Mutteren, har du slippet inn dame på rommet mitt? Er du klar over at det er første gangen, eller? Jeg synes det var litt trist at du skulle sitte alene hjemme da, ta nyttårsaften og greier. Ja, det er jo litt sånn småstørselig da, men vet du, jeg har jo litt av hvert å trøste meg med. Vafler og litt sånn. Vafler og ja, litt sånn, ja. Hva er det egentlig som har skjedd? Hva som har skjedd? Du er så trist. Ja, det er jo altså, jeg har jo full breakdown på foten her da. Grøten klarte å skvise meg ut av heisen oppe på Norefjell, og så trynet jeg, og så går jeg rundt med 5 kilo sement på leggen da. Amen, det er der. Det er ganske mange andre som brekker foten opp på vinterstua, og de sitter ikke hjemme og furter. Nei, men det hjelper jo ikke meg heller, da. Smil litt, da. Smil, kom igjen. Smile. Smil, da. Så, jeg har akkurat ringt med grøten her, ikke sant? Der var det kjempestemmende. Biten danset rundt med han der Vidar-kladden nå. Ikke så himmelig. Lett å holde maska, da. Nei, så det er biten du sitter og tenker på nå. Ja, jeg tenker jo på biten. Det gjør jeg jo for så vidt, da. Det går greit, hva? Nei, du, ligg unna den, da. Det er noe sånn private greier, noe sånn brevskole jeg driver med. Ja, men hårlokk også? Ja, hårlokk. Hårlokk og brevskole? Det, ja, det, akkurat den er biten sin. Men ellers så har jeg en del andre der, så det er helt tilfellig. Ja, det er det. Nei, altså, dette her er sånn der, et dikt jeg skrev, da. Du vet, jeg var helt på loveren med biten og greier, så... Var? Ja. Kom igjen da, syng nå. Jeg synger denne her nå, foran dere. Får jeg slutt først. I don't know how to tell you this. It's difficult to say. But the fact is that I love you very much. And we have tried so many years and in so many ways. I think love is more than words and gentle touch. I love you. Yes, I do. And to prove it, I will tell the world it's true. I love you. Yes, I do. I'm a broken piece and bitten, you're the glue. I'm a broken piece, and it, you're the glue. Why is it much more easier to say a word that hurts than to try to make your loved one feel okay? Why do we always slam the doors when something has gone wrong? Instead of fighting hatred far away. I love you. Yes, I do. And to prove it, I will tell the world it's true. I love you. Yes, I do. I'm a broken piece and bitten, you're the glue. I'm a broken piece and bitten, you're the glue. Hope you believe me when I say for true that all I will beg for in life that is you. I love you. Yes, I do. And to prove it, I will tell the world it's true. I love you, yes I do, I'm a broken piece and bitten, you're the glue, for skriv nå, I'm a broken piece and bitten, you're the glue, I love you, yes I do, and to prove it, I will tell the world it's true. I'm a broken piece and bitten, you're the glue. I'm a broken piece and bitten, you're the glue.
mutter'n. Hvis grøten eller ja, bitten eller noe sånt ringer, så si at jeg holder på med herbariet mitt, da. Yeah.